kan jeg fortælle dig en hemmelighed. Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skogene. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster. Her, i denne bygningen, fatter du? Fiender forut. Ein beschissener Feindsoldat! Wir sollten besser fliehen! Ah!
In meiner Suppe ist ein Schuh. Das muss so sein, antwortet der Kellner. Das ist die Einlage. Bevor Sie abfuhren, kam Georg angelaufen und rief: Ich hab das Kriegszittern, ich hab das Kriegszittern. Sagt dein Hund zum anderen Hund, sagt der andere. Maß mich nicht so an. Ich habe die beste Frau der Welt. Irgendeiner. Come on!
Faen, det er tomt. Spill for meg. Søren, ikke nå! Eigentlich unmöglich. Ich habe bestimmt schon Eintritt in meinen.
Nein! Nochmal!
nicht sehen, verdammt! Zündet die Bastarde! Die Rakete! Wurmo hier alle bei den Leuten. Die Rakete! Rakete ist unterwegs! Einer von denen! Aus den Augen verloren! Das! Sie schießen auf!
Det er i feil etasje. Thank you.
Ylveig. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Du kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi er nødt til å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Bare hold et øye med dem! Hva er det? Det kommer flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer seg fra Bruro. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Og kommandoen! Følg med! Det er ikke kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du?
gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Mamma, la meg bli med. Du må fortsette fremme, Solveig. Solveig, våkn opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri når Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. Det er her de distribuerer tungtvannet.
Der er vannet. Thank you.
glemte å nevne noe under bakken. Den metalldøren. Jeg må ødelegge alt.
reddet vi... Jeg har ikke mer ammunisjon. Oh.
Det var siste. Alarm! Alle Patrouillen müssen das verbliebene schwere Wasser zum Bunker schaffen. Wir werden angegriffen. Da Merian, jeg må komme meg inn i bunkersen. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen. Thank you.
bare skal til Tyskland. Vet du hva du prøver å lage med da? Monsteret? Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Det en makt, vet du. Du kan høre deg hos alle. Hallo? Verdammt! De sind hier!
Eso es todo.